Velkommen til Boligbobla TV med boligprisstatistikken for september 2024. Blir det et høstmørke i boligmarkedet, spør vi. For i august fikk vi en sterk oppgang i boligprisene, med en solid oppgang i de nominelle og de sesongjusterte prisene. Og så langt i 2024 har boligprisene i Norge steget med hele 8,3%. I tillegg har det vært et veldig stort omsetningsvolum i brukt boligmarkedet, og vi må tilbake til pandemien for å finne tilsvarende nivåer. De siste to årene har det lagt seg et høstmørke i boligmarkedet, hvor boligprisene markant har falt tilbake de siste halvåret. Og da lurer vi på om det samme skjer i år også. Og, eller er dette starten på et fall i boligprisene, eller kanskje oppgangen som nå skal begynne når rentekuttet er like om hjørnet? For å ta oss igjennom dette strålende temaet, så har vi fått med oss noen flotte gjester til å oppsummere status for boligmarkedet og lodde stemningen i boligmarkedet. Hjertelig velkommen til deg, markedsdirektør Daniel Bjørn i Skanska Eiendomsutvikling. Tusen takk, veldig hyggelig å være her. Velkommen. Og så har vi fått med oss Karin Bruteig, leder for salg og marked i Krogsveen Eiendomsmegler. Hjertelig velkommen til deg. Tusen takk, hyggelig å komme. Vi må jo begynne med deg da, for vi er jo boligmarkedet en gang i måneden her i Eiendom Norge, når det er boligprisstatistikk. Men dere er jo der hver eneste dag. Blir det noe høstmørke i boligmarkedet i år? Ja, vi kjenner jo pulsen på markedet hver dag, som du sier. Jeg vil jo ikke kalle det høstmørke. At markedet kommer til å roe seg ned fra det tempo og de omsetningene, eller de omsetningstallene vi har sett i sommer, det er det ingen tvil om, og det er på en måte en naturlig sesongvariasjon også. Og så er jo spørsmålet hvordan det blir i forhold til de to foregående årene. I fjor var det ganske tøft. Og året før der også. Og året før der også. Og meglerne kjente det på kroppen, kanskje spesielt liksom siste uken av september og ut i oktober. Jeg tror jo av forskjellige grunner at vi ikke havner der i år, selv om vi merker jo at det har bremset opp litt i forhold til hvordan det var i sommer. Vi har jo hatt en helt sinnssykt mye aktivitet i år. Nei, for det er jo det som har vært helt unikt i år. Det er jo eksepsjonelt stort volum. Ja. Altså vi brukte boligmarkedet. Ja, altså du sier jo at vi er på pandeminivå, det har vi jo vært, men i april og mai så var vi over pandemiårene på antall omsetninger. Så at folk skal flytte og bytte bolig og at de skal fortsette med det utover høsten, det er det ikke noe tvil om. Og så får vi se hvor mye volumet tar seg ned. Det ser lysere ut i horisonten nå enn det gjorde i fjor og året før der. Med både at vi har fått kontroll på inflasjonen, og som du sier, så har vi en rentenedsettelse. Det er rentenedsettelse rundt hjørnet. Og det vet jo folk, og kanskje tre, kanskje fire til neste år, hvor vi kommer på et mer levelig nivå for mange, og en del av de som kanskje har måttet vente med et boligbytte, vil da få muligheten til å gjøre det for å få den boligen som de faktisk trenger. Og de som har valgt å vente, de bør kanskje kjøpe nå da, for neste år. Så du er optimist for høsten, med andre ord, egentlig? Absolutt, ja. Men du da, Daniel, altså, om det er noen som har betalt friprisen for hva skal vi si, renteøkningene, så er det jo deg og dere som driver med eiendomsutvikling. Fordi det har jo vært svarte natta, altså veldig lenge nå. Ja, absolutt. Vi i nyboligmarkedet så har vi jo fått merke den renteøkningen, og det har utvilsomt påvirket etterspørselen. Og vi har jo også sett at kostnadsnivået har ført til at de prisnivåene vi trenger i prosjektene våre for å realisere de og legge ut i markedet, det er utfordrende i forhold til å nå de marginkravene som er fornuftige i forhold til det å gjennomføre boligprosjekter med det risikobildet som man ser. Men er det noe, liksom, noe tegn til noen bedring? Det var jo inn i forsommeren så var det jo liksom litt tegn til litt positivitet, optimisme i nyboligmarkedet, men altså når vi da fikk på Arendalsuka tallene fra boligprodusentene, så var jo den optimismen, den var egentlig avlyst. Ja, tallene til... Det var en måned siden da, men ja. De tallene som boligprodusentene viser til at det var en bedring før sommeren, og nå etter sommeren så på en måte det utlignet igjen. Vi kjenner oss igjen i det. Hadde en forventning om at det skulle være større aktivitet når vi kom tilbake fra sommerferien, og var vel rundt 700 nye boligsalg i august, og nå i september så er det rett i overkant av 900. Sammenlignet med i fjor, så var vel september i fjor også på rundt 700, så det er en liten bedring, men vi er jo
fra svært lave nivåer. Så vi er jo helt avhengige av at kjøpekraften til folk der ute, den bedres. Og det ser jo ut til at vi har noen rentekutt foran oss, må vi håpe. Og da sammen med en reallønnsvekst både i år og som også spås til neste år, så vil jo det gi utslag i at flere vil komme til å handle i nyboligmarkedet. Nei, for det er jo nær sammenheng med det du driver med, som er brukt boligmarkedet, og det du driver med, som er nyboligmarkedet. Og i en ideell verden så skal jo dette være en slags balanse, altså hvor det ene skal stimulere det andre. For det vi egentlig ser nå er jo det at brukt boligmarkedet ikke stimulerer, altså usikkerhet knyttet til hva man får for pris og så videre, ikke stimulerer det du driver med, samtidig som da nivåene ikke er, altså prisnivåene på nybolig, ikke folk har råd til, og dere har ikke råd til å bygge de, liksom grovt regnet da. Ja. Hva skal liksom til for å få dette i balanse, tenker du? Nei, som vi var inne på, så trenger vi jo på en måte se at rentene begynner å gå ned. Vi trenger et godt lønnsoppgjør også til neste år. Og vi trenger at brukt boligprisene fortsetter å øke, slik at denne nybyggpremien mer normaliseres. Vi ser jo nå i de ulike storbyene at denne nybyggpremien er generelt for høy. Vi snakker vel per august om en nybyggpremie i Oslo på rundt 20%. Og det høyeste nybyggpremien er vel i Stavanger for øyeblikket med rundt 37%. Og det er klart at... Altså det forteller jo at byggkostene er for høye, eller ja. Altså er veldig høye da. Ja. Når man ser på den indeksen fra SSB, så er det ikke noe tvil om at... det har tvunget priserne i nyboligmarkedet langt opp, og det har vært en sterkere prisvekst på nybolig enn på bruktbolig når man ser på de siste 4,5 årene, og det henger jo sammen med den økningen som har vært på byggekosten. Men prisene da, Karin, altså, det er du som skal sørge for at han får aktivitet her egentlig, eller det dere driver med. Altså nå har vi hatt da... to veldig moderate år, da. Eller ikke nok med svingninger, da. 2022, 2023, altså boligprisene under dyrtiden, kan vi jo kalle det. og så ligger vi da PT, utgangen av august, på 8,3% så langt i år. Boligprisene skal normalt litt grann ned på høsten. La oss si at vi kanskje ender på 5%, da, tror du, i år, på nasjonalt. Hva tror du om det? Kan det være riktig... anslag? Jeg tror kanskje det er å ta litt hardt i. Du tror det er for mye? Ja, jeg tror det er for mye. Jeg tror ikke vi kommer til å få så tøff høst. Vi kommer nok til å kjenne det i oktober og nå at markedet snur og at mange, nå er vi nok i en sånn tid hvor mange må justere prisforventningene sine litt. Av det som ligger ute. Av det som ligger ute og av de som skal selge akkurat nå, for at sånn er det alltid når markedet snur litt, at man henger litt igjen sånn, av det, i det som har vært og hva naboen fikk solgt for og så videre. Så vi ser jo det at de som får solgt nå er jo de som er villige til å justere prisforventningen og kanskje prisantydningene sine også. Og det ser vi også på det som faktisk blir solgt, at for landet som en helhet, så ser vi at soltprisene ligger ca. 1,5% under opprinnelig prisantydning. Prisantydning. Ja, selv om det i Oslo er lavere, og Oslo lever litt for seg selv der da. Så det er nok liksom nøkkelen fremover mot høsten også, og da blir ting solgt, men jeg tror ikke vi får et sånn såpass stort innhugg. Jeg tror vi ender på rundt 6% i år, fordi at vi har mer optimisme mot neste år. Vi venter et rentekutt. De som har anledning til å kjøpe nå, tror jeg ser verdien av det, for at det vil kunne komme flere til neste år som da får mulighet med en rentenedgang. For det er jo veldig mange av de som har lyst til å bytte bolig nå, eller som kanskje har behov for det, som blir hindret av utlånsforskriften. Og for eksempel denne stresstesten med at de må tåle 8,5% rente med dagens rente, og da får de kanskje beskjed av banken at ja, da må du selge først, og så sitter de med tre barn og har ikke mulighet til å kunne leie mellom, så de blir jo på en måte tvunget til å vente, og vil kunne komme ut sammen med alle disse andre. Men er det vanlig at bankene nå stiller betingelser som det du skisserer her? Altså, ja, jeg har snakket med vår samarbeidspartner BN i går, og de sier at det blir mer og mer av det. Fordi at mellomfinansieringene blir så dyre nå, dyre for folk, og det blir høy risiko for folk og høy risiko for bankene på å gi det, og da blir det jo oftere at de må stille som
at, betingelse, en betingelse, takk, om at de må selge først eller avvente, eller at de får mindre å rutte med. Og da er det plutselig ikke vitsig for folk. Nei, jeg kjenner jo konkret to stykker som har vært i boligmarkedet, og det er nettopp det de har fått beskjed om. Men det er vel et visst segment dette her. Det er jo klart at dette må jo være dyrere boliger i Oslo antagelig, som, hvor dette stilles som vilkår, skulle jeg kanskje tro. Nei, jeg tror egentlig ikke det. Det handler nok om de som skal bytte seg opp, typisk familiebolig og oppover. Du skal kjøpe deg opp i markedet generelt sett, ja. Og da er det det familiesegmentet. Ja, typisk det familiesegmentet, rekkehus kanskje, hvor det er mange som kjemper om de samme, og man har to normale inntekter, holdt jeg på å si, og er i et presset marked. Ellers er jo boligmarkedet over 15 millioner, er også litt sånn roligere. Jevnt over nå. Mm. Vi får den samme tilbakemeldingen fra våre meglere, at for mange som vurderer å kjøpe i ny bolig, så stopper det gjerne på finansieringsbeviset. Og det handler om at de får krav om at de må selge først, fordi de vil ikke gi mellomfinansiering. Og det er klart at når du da vurderer en bolig som står ferdig om 2-2,5 år, da er det kanskje en litt rar vurdering, egentlig. Så blir det vanskelig for de aller fleste å da velge å selge først, for så å kjøpe noe som står ferdig nede i veien og måtte leie i mellomtiden. Så jeg tror nok også det er en del av forklaringen for hvorfor man ikke ser en større aktivitet enn det vi gjør for øyeblikket i nyboligmarkedet. Men altså kostnadene mellomfinansiering må jo være nå på det høyeste nivået vi har sett i nyere tid antagelig. Altså, jeg husker jo selv det var jo eksepsjonelt dyrt, altså, og da var det 2018, så jeg vet ikke hva renten på mellomfinansiering ligger på nå, men den er jo betydelig høyere enn markedsrentene. Den svir for de fleste. Og jeg tror du skal ha god inntekt da, for å prioritere det, ikke minst. Det prioriterer det også. Det er en prioriteringsplan. Absolutt, og det er en risiko, ikke sant? Og vi er det er faktisk litt underkommunisert, egentlig. For man ser jo på egentlig dette som en litt sånn smooth prosess, boligbytte. Men man er jo faktisk såkalt dobbelt eksponert i en sånn situasjon. Så det er en mer risikabel situasjon enn det egentlig oppfatter, eller kommer. Mange oppfatter det som. Absolutt, og forbrukerne og våre kunder får jo kjenne dette på kroppen, så jeg tror at i perioder sånn som nå, så er det ekstra viktig at vi som meglere tar godt vare på kundene våre, og at vi som bransje passer på at vi har såpass god integritet, at vi er veldig nøye i de rådene som vi gir til de som skal selge, og at det er ekstra viktig at vi gir gode råd med tanke på prisforventninger, ikke lar oss presse av en selger som kanskje har høye prisforventninger, og at vi tør å være ærlig, og at vi ikke falle for fristelsen for å love gull og grønne skoger. Fordi at jeg tror at for noen så kan dette handle om hele familieøkonomien og hvordan det ser ut for dem i årene fremover. Så det er egentlig liksom litt sånn samfunnsansvaret til oss meglerne satt på spissen, at vi passer på å gi gode råd da. Og så er det ikke alltid så lett, fordi at markedet er i endring. Og vi ser at det kan være veldig store lokale prisforskjeller og plutselig endrer seg der. Så selv om man har gitt gode råd, så kan det jo endre seg fort også. Men dette er vel også et spørsmål om erfaring? Fordi at du har jo vært med på dette en god stund. Altså, da du begynte som eiendomsmegler, så var jo det på veien opp i 2015. Ja, jeg var med på den bølgen og startet som ganske fersk megler i 2016, hvor alt gikk, det var prisrekord nesten hver gang vi solgte, og jeg tror det var 22% opp i Oslo det året, eller noe sånt. 26 tror jeg faktisk. Ja, 26 var det kanskje, og det var veldig gøy å være fersk megler da, men det var jo til slutt sånn at alle skulle flippe bolig, og alle skulle ha en bit av denne kaka, så til og med taxisjåføren som skulle kjøre deg hjem fra byen, drev jo med flipping. Ja, og går du tilbake til finanskrisen, så drev de med nybolig. Ja, ikke sant. Kontrakter. Ja. Så det er jo ikke et sunnhetstegn, så selv om det var veldig gøy å starte å megle da, og vi faktisk egentlig kanskje ikke lærte oss å megle ordentlig før i 2017, så er det jo ikke bra. Vi vil jo ha et marked som er i balanse. Definitivt. Det er jo en av Norges hovedsaker, stabilt boligmarked. Ikke sant? Det ganger jo alle. Det vi ser i nyboligmarkedet nå, og i år, er jo at det er spesielt investordrevet. Ja. Så det er stor etterspørsel fra investorer og spekulanter som ser at det å kjøpe noe nå, som er ferdig om 2-2,5-3 år, det er interessant. Skal man tro på de prognosene som legges til grunn både av Norges Bank, men også de ulike makromiljøene som Handelsbanken og så videre, så står vi foran en sterk prisvekst. Disse investorene, de ser jo det. Og det overrasker meg litt at ikke flere
forbrukere velger da å komme ned fra gjerdet nå. Men det er fordi du møter antagelig veggen da, på det vi snakket om i sted her. Ja. Det er nettopp det. Så det å sitte dobbelt eksponert i en periode fremover nå, hvor vi potensielt har en sterk boligprisvekst foran oss, hvor du da får både en verdistigning på den boligen du skal selge, og den du også da har kjøpt, det tror jeg for mange hadde gjort ganske mye for egenkapitalen totalt sett. Så at ikke flere forbrukere velger å gjøre det nå, det overrasker meg litt. Mm. Jeg kan jo si det såpass at når jeg er den jeg har denne rollen her i boligbobla, så er det jo sånn at folk spør meg jo. Og sist jeg var på fotballbanen, så ble jeg faktisk kastet over at stor finansiell aktør som nettopp vurderte å profesjonalisere det å kjøpe de posisjonene. Mm. Så det kan jo hende det skjer noen ting her da, men det er jo åpenbart mange som tenker i de baner. Mm. For å si det sånn. Men hva skal til da for at de forbrukerne da, altså investorene er jo åpenbart, hva skal du si, posisjonerer seg, planlegger å posisjonere seg, og det er jo logisk. Man er en profesjonell aktør og ser de bevegelsene man ser. Men forbrukerne da, er det liksom bare rentenedsettelse som er det eneste saliggjørende for å få de ned fra gjerdet og få mulighetene? Jeg tror ikke man skal liksom undervurdere psykologien i det å handle bolig. For de aller fleste så er det... Eller skal man overvurdere det? Ja, så er det på en måte... Ikke sant? Så er det like mye følelse involvert i den beslutningen som det rene Excel-arket. Så jeg tror det er på en måte mye psykologi. Excel-ark har ikke forbrukere, det må jeg sies. Noen har det. Hvor mange? Ganske mange av våre ingeniører og økonomer også. De som er ingeniører og økonomer, ja, selvfølgelig. Så det er klart at man skal ikke undervurdere det aspektet. Mm. Så jeg tror nok at man trenger på en måte å føle en trygghet for at man får det man forventer å få for den boligen man skal selge. Når du har en trygghet for det, så er det også tryggere å ta det valget om å kjøpe noe som står ferdig frem i tid. Mm. Og det tror jeg på en måte utslagsgivende vil være den rentekurven. Mm. At man får det første kuttet, og at den rentebanen tydelig er forventning om flere kutt fremover. Mm. Mm. Så det er det første kuttet som er liksom det viktigste, kanskje? Er det jeg tror det, ja. Og så får vi jo se da hva som skjer med denne boliglånsforskriften. Ja, det er jo litt sånn X-faktoren her da. Ja. Men jeg må jo si, nå kom jo faktisk LOs høringssvar, var det vel i dag, eller var det i går, og Roger Bjørnstad var jo også ute i det flotte nettstedet Fri Fagbevegelse, som vi pleier å følge med på. Fagbevegelsen eget nettavis, og der han var ganske klar på at nå skal det bør det gjøres nå, og det er LOs klare synspunkt, og vi vet at denne regjeringen har nær forbindelse til LO. Mm. Så min og vår tolkning er nå det at dette er nok ganske avgjørende for det som blir utfallet, det de mener, tror nå jeg da. Mm. Og så er det jo mange også noe som er for både avskaffelse og lettelser. Så at det kommer til å skje noe, det tror jeg er ganske sikkert egentlig. Og det er på en måte spørsmålet hva det blir. Ja. For nyboligmarkedet så tror jeg helt klart at den lettelse eller fjerning av den vil absolutt føre til en sterkere etterspørsel i nyboligmarkedet. Mm. Så en endring av den, enten ved lettelse eller at man den fjernes helt, det vil helt klart slå veldig positivt ut for salget i nyboligmarkedet. Mm. Nei, for det er jo også dette sekundærboligsegmentet. Det er klart at du kan jo se for at det er mange som ikke er profesjonelle, men som er, hva skal du si, husholdninger med god råd, som kan ta posisjoner, eller altså, hvor dette kan være et alternativ sparing i sekundærboligkjøp, som per i dag ikke får gjennomført sånne type transaksjoner. Og de ser vi jo også i markedet nå, som kjøper en kontraktsposisjon hvor de har som intensjon å selge den enten rett før ferdigstillelse eller rett etter ferdigstillelse, men ikke sitte på den langsiktige. Så av den på en måte det investordrevne markedet vi ser i nyboligmarkedet nå, så er det på en måte en kombinasjon både av de profesjonelle og på en måte de mer småsparerne. Hvor de tidligere kjøpte boligen for å ha den for langsiktig utleie, så er på en måte nå mer formål at man er med å spekulere på en prisvekst. Men vi skal kikke litt, tenke litt grann fremover da, Karin. Altså, det har vært et stort utbud også i bruktboligmarkedet så langt i år, og et stort volym selvfølgelig. La oss se for oss nå at da, utover høsten så bygges volymet i bruktboligmarkedet ned til mer enn, hva skal vi si, mer normal, om man kan kalle det. Og vi går inn i det nye året med en lav tilbudsside, samtidig som vi får rentekutt i desember. For å si det sånn. Mm.
Hvordan ser neste år ut da, med hva skal vi si, noe mindre utbud i bruktboligmarkedet? Og kommer jo an på en del ting. Det er jo som du sier at det er styrt av mer følelser i boligmarkedet enn det vi kanskje tenker på, og litt frykt og litt at folk er risikoaverse, så de er forsiktige nå. Mm. De første månedene av året er det som regel mindre tilbud, ja. Mm. Kanskje får vi litt høyere etterspørsel i år siden det er litt mer optimisme i markedet. Ja. Blir det en oppmykning av boliglånsforskriften sammen med lavere renter, og vi fortsetter å ha kontroll på inflasjonen og nå med god lønnsvekst mm. i 2024, så kan vi kanskje få en rekyl som vi hadde i 2016 i nærheten av det, i hvert fall i de store byene. For det er veldig forskjell på by og distrikt. Og da vil det nok sikkert være bra for nybyggmarkedet. Vi har jo fått mye av volumene våre fordi at volumene fra nybyggmarkedet har blitt mm. borte, så det har jo skiftet over i bruktboligmarkedet. Mm. Sånn sett. Jeg håper jo ikke at vi får den utviklingen. Jeg tenker ikke at alt slår til på samme tid, og at vi kanskje ender på en 7-8-9% til neste år også. Det er fint. Mm. Da tror jeg vi har et marked i balanse. Jeg er litt bekymret kanskje for førstegangskjøperne, hvis vi får en prisrekyl sånn som i 2016, mm. og at vi da kan få litt sånn større forskjeller i boligmarkedet. Mm. Så en oppmykning i boliglånsforskriften, ja, kanskje, men kanskje mot de som skal kjøpe for første gang. I noen land så har de jo tatt bort for eksempel egenkapitalkravet mm. for de som skal kjøpe første gang. Men jeg er nok usikker på om det blir store endringer i boliglånsforskriften eller utlånsforskriften. Jeg tror kanskje ikke det. Ja, det er riktig. Vi får se. Det blir spennende. I hvert fall. Vi får jo veldig tydelige tilbakemeldinger fra markedet og de vi snakker med jævnlig om at det er veldig stor forskjell på aktivitetsnivået om man snakker om storbyen, og du skal ikke langt utenfor storbyen. Ja, for dere bygger jo bolig da, i hele Sør-Norge, fra Trondheim til Kristiansand. Ja, vi opererer i stor Oslo-området, og i tillegg så er Trondheim og Bergen byer som vi satser hardt på, og vi er også til stede i Kristiansand og Stavanger. Så aktiviteten i disse byene er jo aller størst, på en måte, i de mest sentrale områdene. Mm. Og her på Østlandet så skal vi ikke på måte lenger ut enn til Drammen eller Follo, for eksempel, hvor også aktiviteten i bruktmarkedet er mye lavere enn når vi snakker på en måte om Oslo. Så jeg tror på en måte markedet det er mer nyansert enn det man kanskje får inntrykk av når man hører på, og når man ser disse volumtallene som vi har sett så langt i år. Så tror jeg det hovedsakelig er på en måte drevet av de aller mest sentrale områdene. Altså nedgangen i nyboligmarkedet har vært størst i de mest sentrale områdene? Nei, nå snakker vi på en måte om bruktmarkedet. Ja, bruktmarkedet, ja. Riktig. Ja. Men når det gjelder nyboligmarkedet, så er jo der faktisk Oslo er vel den som har hatt den største nedgangen i nyboligsalget, så vidt jeg har sett. Ja, og det handler jo på en måte om tilbudssiden nå. Ja. Det er jo en sterk korrelasjon mellom hva som legges ut i markedet og hva som omsettes. Ja, så, ja, ja. Så det er klart at hadde det kommet ut flere prosjekter i Oslo, så ville jo også det volumet vært større. Så det er også et, hva skal vi si, regulatorisk spørsmål, selvfølgelig. Ja, utvilsomt. Og det ser man jo for eksempel i Trondheim, hvor man har over tid jevnt vært flinkere til å regulere. Så og der er jo også måte prisveksten den svakeste i landet, nettopp, PT. Også i bruktmarkedet. Også i bruktmarkedet. Ja. Så det er klart at det er jo positive signaler fra det nye byrådet. Jeg tror jo på en måte at man er nødt til å tilpasse det som tilbys av nyboligmarkedet, det som folk faktisk trenger, og der de ønsker å bo. Så det at man nå får det er jo egentlig rimelig åpenbart, da. Ja. Så, men selv om det ikke er det. Så det at vi nå får en oppbygning i denne leilighetsnormen, at det blir mulig. For det er jo egentlig noe James Dover-Olsen har egentlig bare sagt at den setter vi til siden om. Vi har ikke noe vedtak. Det er bare sånn, vi må ikke, det er norm, vi må ikke følge den. Så forvaltningsmessig så er det musikk i mine ører, for norm er ikke en lov eller forskrift. Ja. Og det tror jeg er jo svært positive signaler, og vi har jo prosjekter nå under regulering spesielt på Økeren, hvor vi tilpasser prosjektet, og det nå blir en mindre snittstørrelse i det prosjektet. Men klart, ser du på Økeren konkret, så er jo det vi er jo siden et område som er såpass sentralt at du kunne sett for deg en veldig mye høyere andel av mindre leiligheter i den delen av Oslo. Absolutt. Og det er jo også en del av Oslo hvor det i utgangspunktet, i hvert fall i omkringliggende områdene, er mye eneboliger, større leiligheter og så videre. Ja.
Og det er jo god kommunikasjon også til tilløkeren. Meget god, må man vel kunne si, ja. Helt klart. Så det at vi nå får anledning til å tilrettelegge for flere mindre enheter i det prosjektet, det tror jeg på en måte er riktig i forhold til hva det markedet etterspør og ja, hva man ønsker. Nei, jeg pleier jo å fremhøre ved det. Det var prosjektet til Obos, da det var første trinnet det var i 2019, tror jeg det var. Altså, da solgte de, og da satte de jo ned prisen litt, grann. Og så var det en sånn gjenkjøpsavtale. Da solgte de ut alt på første dag. De illustrerer jo på en måte da antagelig hvor mange som ligger på marginen for det første, og for det andre, hvis du har en sammensetning som er mindre leiligheter, så går det... Det er veldig stor etterspørsel. Eller mange som ligger liksom og vaker litt grann under kravene i utlånsforskriften. Jeg snakket med en i Obo som snakket om det der, for nå ligger det jo forslag inne om at de skal få lov å selge det 50% av prosjektene på sånne deleier. Nei, 50% av leilighetene på deleier kontra 20% som de gjør i dag. Hun sa det at de hadde solgt 1500 sånne avtaler fra de startet med det i 2018-2019 da. Det er jo et symptom på noe, som man kanskje bør ta på alvor i forhold til utlånsforskriften og strenge krav for å komme inn på markedet. Men det som vi har vel hørt av Obos når de har vært her, er vel at mange har jo kjøpt på kontrakten deleie, men når de kommer til overtagelse 2-3 år frem i tid, så innløser de det hele, for da har de fått bedret økonomi og så videre. Så det. Og det har vært en prisvekst. Og det har vært en prisvekst på kanskje det de har og så videre, så det er jo lønnsvekst og så videre. Så, så det er jo det er interessante de mekanismer, det er jo helt åpenbart. Nå ser jeg jo her boligprisene for september, de er 4 minutter unna, hvis vi skal driste oss til noen gjettekonkurranse da. For, nå vet vi at det alltid går ned da, med noen unntak av 2016 faktisk i september. Så hvis vi skal, nå ser vi Henning Lauritsen her på vei nedover også til pressekonferansen i første etasje her. Du skal ha noen prognoser da for hva september ender på. Jeg er veldig spent på volumet. Det må jeg si. Jeg har en følelse av at det er et sterkt volum også nå i september. Så magefølelsen sier at vi har et volum som er relativt likt det vi hadde i august. Så overkant av... 10.000 solgte boliger i forhold til prisendring, så tror jeg jo på en måte man har en relativt ganske normal september, så at det kanskje er nominell prisnedgang på rundt 1%. 1%, ja. Og sesongjustert, så er det kanskje flatt eller litt positivt. Magefølelsen min. Ja, og må sies at sesongjusteringen, den dras jo noe... Det dras jo opp, hvis det skulle være litt sterkere nå, da, fordi det har vært så svagt de siste 2 årene, så den vekte jo de siste årene mer. Og du da, Karin? Det er jo kjedelig å svare akkurat det samme. Det er 1% av tallet jeg har til Osa, for jeg sier ned 1,1 da. Jeg tror også at volymstøtte deg der, omsetningstid, sånn som august, siden det var først mot slutten at vi merket at det roet seg litt. Ja. Så blir det spennende å se varelagret, hvordan det har utviklet seg. Ja, om, og det er klart at det har jo vært en, det var jo litt avtagende siste måned, men det er jo gjennom året har det vært en vekst i lagt ut for salg da. Vi hadde vel 1000 flere usolgte boliger nå helt til slutten av september, tror jeg, kontra samme tid i fjor. Så det er egentlig ganske like nivåer, men året i år ligner veldig på 2018 og 2019. Ja. Både i liksom omsetningstid, volum. Det var jo år med veldig stabil utvikling i takt på volum og pris. Så vi vil jo gjerne være der. Ja. Det er vel mange som har blitt fremholdt 2018 og 2019, sånn drømmeår egentlig, boligmarkedet. Og så kom denne pandemien og rokket ved alt. Ja, den pandemien, den har ødelagt mye. Så det er klart at hvis vi nå ser et varelager som, av usolte som øker mye, så det er klart at da blir det spennende å se hva som skjer resten av året, at det blir likere de to foregående årene. Men hvis det er et varelager som ikke øker noe voldsomt, og får til hva som legges ut fremover, så kan man kanskje se for seg at høsten i år blir sterkere enn den har vært de to siste årene. Det er den. Så du deler prognosen her at det kanskje ender på 6% over landet på bruktmarkedet i år? Ja, jeg tror ikke det er usannsynlig. Men hvis du skal tenke litt til neste år da, hva tror du kan se for deg bruk på bruktmarkedet? 10-15% pluss, eller? Jeg tror ikke vi ser det på line, det tror jeg ikke. Det tror du ikke det? Nei. Vi ser nok et sterkt marked til neste år, og forhåpentligvis også et ny boligmarked som løsner. Og i forhold til de prognosene man ser, så det er vel kanskje ikke utenkelig å tenke at 7-10% ville vært fint. Får vi en prisvekst som er over 10% og går opp mot 15%, så er det et marked som...
vi kanskje ikke ønsker oss. Vi ønsker jo på en måte mer stabile forhold, og ikke disse jojo-markene opp og ned. Mm. Så ønsket er et marked til Nesho som er 7-10%. Mm. Da tror jeg på en måte vi har et sunt, godt marked. Ja, 7-8% til neste år også tenkt. Det som kanskje er litt spennende er liksom når vi får det store slippet. For det at jeg tror nok kanskje at en del av de som har hatt anledning til å bytte bolig nå har allerede på en måte priset inn rentenedgangen til neste år i sine vurderinger. Og at vi kanskje kan ha hatt en liten effekt av det allerede i år. Så når kommer på en måte det store slippet i 2025, og hvor stort blir det? Ja, det blir spennende. Da tror jeg vi må sette over til boligprisstatistikken her. Ganske kraftig realprisoppgang i øyeblikket. Tilbudet, lagt ut for salg i Bergen, kan vi si ligger på et relativt moderat nivå, sammenlignet med de foregående årene. Ser vi på det som er lagt ut for salg hittil i år, så kommer det opp på et høyere nivå, men her har det vært ganske jevnt i flere år på rad. Går vi over til å se på det som er solgt, så er vi sånn midt på treet sammenlignet med de andre av disse fire foregående årene. Og ser vi på det som er solgt hittil i år, så ligger vi i den øvre enden av skalaen kun etter 2021. Tilbudssiden i Stavanger, den er litt annerledes, i Bergen, den er litt annerledes enn i Oslo. Ser vi ligger på et relativt moderat tilbud, går litt grann ned i september. Så hvis vi sammenligner med for eksempel fjoråret, så ligger vi betydelig lavere. Da steg tilbudet utover denne delen av året ganske kraftig i Bergen. Så tar vi turen til Trondheim, og i Trondheim så er det sånn at boligprisene synker nominelt med 0,2%. Sesongkorrigert så stiger prisene likevel med 0,8%. Og her er det nok viktig å ta denne effekten når vi ser på det sesongkorrigerte. Var kraftig nedgang i de to foregående årene, og den vekter som sagt tungt i den sesongkorrigerte. 12-månedersveksten i Trondheim, den er på 1,3%, så her har vi realprisnedgang i øyeblikket. Lagt ut for salg i Trondheim, det er sånn midt på treet, klart under de to foregående årene. Ser vi på det som er lagt ut for salg hittil i år, så ligger vi på topp sammenlignet mot de foregående årene. Trondheim så er det solgt i den lave enden av skalaen, dog flere enn september i fjor. Og ser vi på hittil i år, så ligger vi høyt, dog litt grann etter 2021. Så har vi antall usolgt i Trondheim. Det fortsetter på, som vi ser her, et høyt nivå sammenlignet med de foregående årene. Dog sånn at det har begynt å knekke nedover, og vi nærmer oss fjorårsvolumet. Så er det Stavanger med omegn. Her stiger boligprisene med 1,2% nominelt, og sesongkorrigert så stiger de med hele 1,6%. 12-månedersveksten i Stavanger, den er veldig sterk på 8,8%. Og så er det, hvis vi ser på det som er lagt ut for salg i Stavanger, så ligger vi på sånn relativt høye nivåer, men her har det vært ganske jevnt de foregående årene. Og hvis vi ser på det som er lagt ut hittil i år, så ligger vi også på sånn relativt høye nivåer, men her er ikke variasjonen så stor. Ser vi på det som er solgt i Stavanger i september, så ligger vi over så vidt 2021 og de andre av de foregående årene. Og ser vi på det som er solgt hittil i år, så ligger vi på et sånn relativt høyt nivå, men da litt grann under rekordåret 2021. Tilbudssiden i Stavanger, antall usolgte, den har gått litt ned, og den ligger da fortsatt på et veldig lavt nivå hvis vi sammenligner med de foregående årene. Og vi ser nå at vi knekker
trekket litt nedover også i forhold til et, ja, både fjoråret, men også 2022, som vi jo fulgte ganske lenge utover i året. Så er det siste by, det er Tromsø. Der synker boligprisene med 0,3%. De stiger sesongkorrigert med 0,7%. Og 12-månedersveksten i Tromsø, den er på 3%, så her har vi en svak realprisoppgang i øyeblikket. I Tromsø så er det sånn at det er relativt moderate volymer på det som er lagt ut for salg, både for september og hittil i år. Og hvis vi ser på det som er solgt, så er vi egentlig i samme situasjon, dog litt større volym enn fjoråret. Skal vi se, da hoppet jeg over den. Ja, midt på treet for det som er solgt hittil i år for Tromsøs vedkommende. Tilbudssiden, antall usolgte i Tromsø, det fortsetter omtrent der det var forrige måned, ligger nede etter å ha vært oppe på ganske høye volymer på slutten av høsten i fjor. Og starten av året så har det kommet på et, det man kanskje kan kalle et mer normalt nivå. Så har vi avslutningsvis noen oppsummerende kommentarer og til slutt noen synspunkter. Det er vanlig at vi ser boligpriser som faller om høsten. Samtidig så kan vi egentlig se på september at det minner mer om situasjonen før pandemien enn den svake utviklingen vi har hatt i september de to foregående årene. De to foregående årene så sank boligprisene da mye gjennom høsten. Vi bare gjenta dette at det gjør at man må ha med dette når man skal se på den sesongkorrigerte utviklingen, siden disse årene vekter mye i beregningen av sesongkorrigert pris. Og så har vi store volymer i september. En liten prisnedgang. Det går litt treigere med omsetningstakten, men volymene er på et veldig høyt nivå, og hvis vi ser hittil i år, så er det bare 2021 da det hadde blitt solgt så mange boliger på samme tidspunkt. Så har vi fra Eiendom Norges side noen kommentarer i tilknytning til utlånsforskriften, som har høringsfrist i morgen. Finanstilsynet har jo foreslått at man skal opprettholde utlånsforskriften, og et av de argumentene som man er veldig tydelig på, det er at husholdningen i Norge har høy gjeldsbelastning sammenlignet med andre land. Da har vi noen innspill i den sammenhengen, og det er rett og slett at hvis man skal se på husholdningsgjeld, så er man også avhengig av å se på eierrate i samfunnet. De landene man for eksempel sammenligner med i denne grafen har så vidt og eller markant lavere husholdningsgjeld enn Norge, men de har også veldig mye høyere eierrate. Da vil man ha mindre gjeld i husholdningssektoren, og så vil man ha høyere gjeld sannsynligvis i andre sektorer. Fordi boligene som finnes i samfunnet, de skal finansieres enten de er eide eller leide. Det er en rekke argumenter for å avskaffe utlånsforskriften. Vi har lav gjeldsvekst i øyeblikket. Vi har hatt en periode med realgjeldsnedgang. Vi har, som man ser i figuren her ute, oppe til høyre, vi har i realiteten hatt en nær flat boligprisutvikling siden 2017, hvis vi ser på realpriser, boligpriser korrigert for inflasjon. Og vi er også i en situasjon hvor vi ikke lenger lever med lavrente. Hvis vi skal tro på rentebanen til Norges Bank, så skal renten en del ned, men skal ikke ned på lavrenteperiode, lavrentenivå i prognoseperioden.
Og så forskriften et inngripende tiltak i markedet. Den har en rekke ulemper, ulikhet, flere som blir leietakere fordi de ikke får lån. Det argumenter. Helt til slutt, litt grann reklame. 24. oktober arrangerer vi sammen med Finans Norge høstens store boligkonferanse. Vi har mange temaer knyttet til markedet, vi har temaer knyttet til utlånsregulering, vi har temaer knyttet til bolig og energi, og skal også litt innom næringseiendom. Så her det for dere som for pressen, bare ta kontakt med Peder her for akkreditering til denne seansen. Da må jeg bare takke for fremmøtet, og så vi tilbake om en måned med boligprisene for oktober. Takk. Fikk vi boligprisene her for september 2024, og de falt med 0,6%, og det ga en sesongjustert oppgang, en ganske god sesongjustert oppgang på 0,4%. Og så langt i 2024 har boligprisene steget med 7,6%. Så vi altså på en god oppgang her, så ingen høst i boligmarkedet ennå å spore. Dette var da godt stykke unna det dere tippet da, før tallene kom, Daniel. Absolutt, sterke tall. Det sterkt. Det det. Historisk, og nå må man da både se på volumet, men også på prisendringen her, så overrasket over at det er såpass sterkt i forhold til de signalene vi får fra markedet, men svært positivt for vår del som driver med ny bolig. Vi trenger at den ny boligpremien normaliseres, og da er vi avhengig av at bruktprisene går opp, og dette tyder jo på at vi får en sterkere høst enn de to foregående årene, og det er svært positivt. Nei, er du overrasket? Jeg er positivt litt overrasket, og så tror jeg nok det er veldig store forskjeller rundt omkring i landet. Vi ser at det er de fleste av de store byene som drar det, utenom Trondheim. Mm. Sånn at det er nok veldig forskjell på by og land, holdt opp å si, ute i distriktene. Så vi ser jo det på omsetningstider også som har vært nå, og det tror jeg vi kommer til å kjenne utover høsten nå. Og jeg tror meglerne rundt omkring også har ganske sånn forskjellig oppfatning av hvordan det egentlig har vært. Da. Mm. Så jeg tror vi har sterke byer og litt svakere ute i distriktene. Men, Nei, det er jo særlig Stavanger og Rogalandsregionen da, men også Bergen som skiller seg ut så langt i år. Jeg ser jo her i Rogaland, der 12,5% opp så langt i år. Stavanger 13,2. Bergen 11,2% opp. Ålesund faktisk 11,3%. Det er jo veldig sært på den delen av landet. Må si, det er jo, vi skal jo faktisk ganske mange år tilbake for å se en så sterk vekst i boligprisene. Så er jo spørsmålet hva som skjer i høst selvfølgelig. Og Oslo er jo mer moderat her, 6,1% så langt i år. Og Østlandet generelt sett er jo mer moderat, men ikke like svagt som Trondheim da. Så at det er regionale forskjeller, det er jo ingen tvil om. Så hvordan skal dette se ut fremover da, Karin? Dette lover jo godt da, for høsten, må absolutt, man kunne si. Absolutt, jeg tror vi kommer til å få en høst med ganske store volymer og større enn vi har hatt på salg de siste par årene. Jeg har lyst til å dra oss tilbake til 2018 og 2019 igjen. Det er så mye som ligner. Drømmeårene. Gode gamle dager. Det er så mye som ligner. Og det handler vel kanskje egentlig bare om at vi har et brukt boligmarked med balanse mellom tilbud og etterspørsel. Og så får vi se da når nybyggmarkedet tar seg opp igjen, hvordan det eventuelt blir absorbert. Så jeg tror vi kommer til å få en hyggelig høst med en stort antall omsetninger, men at man må passe på å prise seg riktig, og ha riktige forventninger ute i markedet. Nei, for det er egentlig det mest oppsiktsvekkende tallene er jo egentlig volymene nå. Altså, ja. Det er vel bare pandemiåret 2021 som har så større omsetning igjen september måneden. Det er, som du sa, ditt prognose var, det var over 10.000. Vi endte på 10.195 solgte boliger. Så vi snakker også, det er over 10% over tilsvarende måned i 2023, altså, så dette er ganske heftig. Men som dere har vært inne på her flere ganger, Erik, så ser man nok en effekt av at den lave tilbudssiden i nyboligmarkedet fører til at man har det sterke volumet i bruktmarkedet. Mm. De som har et behov for å bytte bolig, de orienterer seg nå da først og fremst i bruktmarkedet, og det er med å påvirke volumene. Så i forhold til hva vi kan forvente fremover, så ser vi jo, vi kjenner jo godt til
hvilke ferdigstillelser vi vil ha de neste årene. Mm. Og det er jo også liksom faktisk egentlig ting som ikke har vært så fremme, er jo det at det er fortsatt i år ferdigstilt ganske godt med boliger. Absolutt. Men det er jo først da, inn i neste år, at dette virkelig ferdigstillelsen vil synke som en sten, og da snakker vi... Vi snakker jo en halvering antagelig. Ja. Ta Oslo for eksempel, så vet vi at i år så ferdigstilles det rundt 1600 enheter. Så faller det til rett i overkant av 1000 enheter som ferdigstilles til neste år. Og så dropper det til 700 ferdigstillelser altså, i 2026. Altså dette er jo da en by med da 700 000 innbyggere. Det er jo helt ja, så i forhold til det sånn estimert boligbehov i Oslo, så er det jo da et aggregert gap der i perioden 24-26 på 6500 boliger. Mm. Så det er klart at da med fortsatt befolkningsvekst, sentralisering, ja. Sentralisering med renter som er på vei ned med god reallønnsvekst og fortsatt lav arbeidsledighet. Vi har jo i praksis ingen arbeidsledighet i Norge. Veldig lav. Stabil. Så ligger det jo til rette for at i disse pressområdene hvor man har et gap mellom behov og tilbudsside, så vil jo det føre til en veldig sterk press i boligmarkedet. Så tror jeg Oslo spesielt, Bergen også ser man det samme, mens Trondheim, Stavanger er på en måte mer balansert i forhold til boligbehov og i forhold til hva som er tilgjengelig i markedet. Det er jo litt det samme som skjedde under finanskrisen i 2008. Det ligger jo veldig, altså nyboligmarkedet. Hvor nyboligmarkedet ble helt strupet, og så fikk man effekten av det et par år etterpå i 2015 og 2016. 2011-2012, ja. Ja, og det som kom i 2015 og 2016 var jo etterslep det, ja. Det fint, av dette igjen, og et veldig tilbudsunderskudd som dro prisene veldig. Men jeg er litt sånn nysgjerrig på hvor fort kan liksom nybyggmarkedet omstille seg igjen, for det er vel ikke bare å sette på alle ressurser igjen. Når, det burde du liksom, jeg som programleder din rolle. Ja, det er et veldig godt spørsmål da. Altså, hvor fort kan man snu seg rundt, og hvor fort forsvinner ressursene man har hatt? Altså, det er ikke noe tvil om at både vi og våre konkurrenter har jo vært tvunget til å tilpasse aktivitetsnivået i forhold til det vi har hatt, så vi er jo færre folk nå enn det vi var for 2 og 3 år siden, men jeg tror likevel at både vi og konkurrentene våre sitter med prosjekter som er på en måte klar til å lanseres i markedet når markedsforholdene ligger til rette. Så jeg tror at når først ting begynner å virke, så kommer den tilbudssiden til å øke ganske raskt. I nyboligmarkedet. Og så skal man selvfølgelig oppnå et tilfredsstillende forhåndssalg til å kunne bygge. Før man begynner å bygge, selvfølgelig. Ja. Så vi har jo nå de siste 12 månedene, så har vi strategisk valgt å igangsette flere prosjekter til en verdi på ca. 2,5 milliard. Med en salgsgrad lavere enn normalt, fordi vi... Fordi dere venter at etterspørselen kommer tilbake. Og jeg tror også at mange av de prosjektene som nå har vært bearbeidet gjennom siste halvannet året for å gjøre de mer markedstilpasset, så tror jeg jo at når de først lanseres, så vil etterspørselen være der, og det vil være ganske raskt salg. Så sånn som Egil André snakket om her forrige måned, så alle oss har jo drevet med den samme tweakingen for å gjøre prosjektene på kostnadssiden, ja. På kostnadssiden, men også i forhold til leilighetsmiks og størrelse, slik at det som nå lanseres i markedet fremover, tror jeg på en måte mer tilpasset det som er etterspørselen og behovet. Så jeg tror nok at man ser fremover at snittstørrelsen i mange av de prosjekter som lanseres er lavere enn hva de ville vært for 2 år siden. Det er jo interessant da. Det er jo en ting som hvis liksom, nybyggmarkedet kan snu seg så fort rundt når etterspørselen kommer i 2025, så kan jo det bidra til en mer moderat prisutvikling da, i 2025. Men altså disse boligene, det som ikke... Hva skal vi si, 2025, altså når det gjelder ferdigstillelse, så er jo 2025 og 2026, det er jo egentlig lost case. Ja. Det dere egentlig kan på en måte redde her, det er liksom 2027, egentlig. Ja, det er det. Altså, vi kommer til å få en eller annen form for ubalanse. Og så blir bare egentlig spørsmålet hvor stor den ubalansen kommer til å bli, egentlig, er vel det som er problemstillingen. Ja. Nei, det er jo statsbudsjett også på mandag, da. Det er jo mye ting som skjer i oktober, det er alltid koker der, så... Jeg vet ikke om dere følger nøye med på det, men har du noen forventninger der da? Altså, du kan jo se for deg, altså, det er jo det vi også kommer til å si på mandag, og, for jeg har jo en idé om at det ikke kommer så mye for denne sektoren, og at det ikke kommer til å være et veldig stimulerende budsjett sånn, totalt sett heller.
Men du kunne jo sett for deg da at regjeringen faktisk bevilget veldig mye penger til Husbanken da. Ja. For jeg har jo estimert mine personlige back of the envelope regnestykker, er jo det at boliginvesteringene, det er nok ned en 70-80 milliarder i kroner de siste to årene. Og det er jo et konkret virkemiddel som utvilsomt vil slå positivt ut. Det er jo det som er BNP-veksten, ikke sant, som er flat, som ikke er der. Så jeg tror, er det noe man kan forvente, så tror jeg nettopp det, at det vil være økte bevilgningene til Husbanken, og det vil jo selvfølgelig bidra positivt. Utover det så har ikke vi de store forventningene til noen veldig konkrete tiltak som vil bidra til etterspørsel. Nei, for dette er jo, det som også er litt sånn underkommunisert her, er jo på en måte hvor stor størrelse dette er. Altså, i Norge så har vi jo blitt liksom litt vant til at en milliard her, en milliard der, men altså 70-80 milliarder da, som la oss si gråt er estimert bortfall av boliginvesteringene de siste to årene, det er betydelig i en økonomi som Norge, for å si det sånn da. Men det kom jo en annen gladsak her faktisk, mens vi satt her, og det er jo det at Norges Bank faktisk også går inn for lettelse i utlånsforskriften. Og deres forslag er jo da reduksjon av egenkapitalkrav. Dette er jo positivt. Altså, jeg tror vi egentlig kan konkludere her, noe kommer til å skje her. Ja. For å si det sånn, det blir jo lettelser i en eller annen form. Eller for å si det sånn. Så. Bra det, for veldig mange har jo betjeningsevne, og så må de binde opp alle pengene de har i egenkapitalkrav, så det tror jeg er helt... riktig. Vi vil jo gjøre det enklere for flere førstegangskjøpere da, og klare å stille den nødvendige kapitalen til å gjennomføre det kjøpet. Så det er veldig positive signaler. Så vi håper at man følger opp dette, og at vi får en justering. Ja, nei, da får vi vente. Beslutningen kommer altså antagelig i begynnelsen av desember, så det får bli tema da. Men vår tid er oppe, og tiden den går jo alltid så fort når vi sitter her, så hjertelig takk til deg, Daniel Bjørn i Skanska, hjertelig takk til deg, Karin Bruteig i Kroksen, og vi er i Boligbobla. Vi er tilbake altså med ny Boligbobla-episode som dette, om en måned, med oktobertallene selvfølgelig, og vi er også tilbake med ordinær Boligbobla 15. oktober. Da kommer faktisk både Roger Bjørnstad fra LO og Geir Holmgren fra Gjensidige, styreleder i Finans Norge, og vi skal selvfølgelig snakke om utlånsforskriften og høringssvarene, så det er bare å følge med. Så hjertelig takk for denne gang. Bubble, bubble.